formiddag fra Sjusjøen. I dag er jeg på Sjusjøen. Jeg skal sykle MSM-runda. SMS-runda heter det vel. Den går over Sollifjell, Mostfjellet og Snørrvillen. Jeg skal over de 3 toppene og tilbake samme vei. Muligens skal jeg også opp om Nattrudstigen som en bonusrunde. Men det får jeg se hva jeg rekker. Jeg har syklet SMS-fjella en gang før, for 2,5 år siden. Det var såpass gøy at jeg tenkte at jeg skulle prøve det en gang til. En ting jeg husker godt var at klatringen opp til Sollifjell så helt umulig ut. Kom ikke veldig langt, så jeg er spent på å se om jeg klarer å komme lenger denne gangen. Her skal jeg til venstre. Til høyre så er Nattrudstigen. Se om jeg tar den etterpå. Den har allerede kommet lenger enn sist. Hvordan hjuleste skal dette gå? Nei. Nei. Denne gangen. Jeg vet ikke hvor tydelig det vises på kamera, men jeg skal ha ganske god kontroll for å komme opp her. Det kommer til å bli gøy ned igjen nå. Dette er 4. sesongen jeg sykler. Så jeg har jo fremdeles mye å lære. En ting jeg føler jeg har lært i år, og det er bare å bestemme seg, og så gjøre det med litt kraft. Men foreløpig så gjelder det mest på nedkjøringer, ikke så mye på klatringer. Jeg har en del å gå på der, bare bestemme meg. Så gønne på. Ikke tvile når man først er på vei opp. Man begynner å tvile midt i, så mister man balansen og fokus. Så havner et av hjula på avveie. Så tror jeg lærte mye av det da jeg var med på enduro-løp i sommer. Jeg hadde ingen forventninger om noe som helst. Jeg ønsket å gønne litt på. Litt mer på enn jeg pleier. Og da merket jeg at hvis jeg bare var litt mer bestemt, så går sykkel over mye mer enn det man skal tro. Så her er jeg på Sollifjell. Den første toppen. Sånn, jeg kommer forbi på venstre side. Ja, og jeg på sykkel, ja. På sykkel. Nå bråket det greier. Nei. Stein, altså. Stein er gøy. Det ordet jeg leter etter heter jo commit på engelsk.
Finnes det et godt norsk ord for det? Hengi seg, kanskje. Man bare hengi seg til det man har bestemt seg for. Man ser jo det på de som er gode til å sykle. Det ser ikke ut som de nøler så mye. Ja, da prøvde jeg å committe, men da var det ikke nok med commitment. Måtte dessverre også ha teknikk. Hva var det? Nei. Nei. Her har vi DT Swiss 370 nav. Jeg er ikke den første som opplever dette her. Så jeg klarer å gjenskape det. Oi, sånn. Skal det være sånn, mon tro? Er det mulig? Nei. Åh. Søren ta. Jeg kan ikke gi meg heller. Jeg må heller bare dytte opp igjen. All klatring blir dytting. Hei. Solifjell. God tur videre. Riktig god tur. Takk. Bare sparke i gang. Ja, det gikk ikke så veldig fort. Jeg tror i hvert fall at turen oppom Natterøy-stilen utgår med høye kneløft. For det her kommer til å ta tid. Jeg har forresten nye sko i dag. Giro Chamber 2, er det det heter? Enduro downhill-ish sko. Men det betyr at jeg har ny klosseplassering i forhold til hva jeg har blitt vant til. Så jeg strever bitte litt med det, få skoene på plass. Skulle gjerne hatt flatpedaler nå. Det hadde vært litt lettere. Ok. Nå husker kamera opp. Klar? Det er ikke jeg, for jeg prøver å tråkke hver eneste gang jeg starter. Jeg synes jo det er trivelig å prate med folk som jeg treffer når jeg er ute og sykler. Og veldig mange som er veldig nysgjerrig på hvorfor kulest den driver med dette her, som er så gærent. Det blir en del trebein her nå. Hobbyhorsing. Det her er lite gjennomtenkt. Kan hende at når man opplever fatale mekaniske feil, er det beste ofte kanskje bare å snu med en gang. Nei. Ja, er det ned fra snøvelen uten mulighet til å tråkke. Det er jeg litt spent på, for jeg kan ikke huske at det var så veldig bratt. Og hvis det er flatt og steinete, er jeg redd for at det ikke blir så gøy. Denne nedkjøringen som helt ekstremt gøy, så
Forresten, veldig glad for at jeg hadde nye sko i dag. De her gamle klikkskoene som jeg hadde, de var XC-sko med stiv såle. Det hadde vært et mareritt å gå opp med de. Ok, da, det er ikke kjedelig. Det her er ganske moro, egentlig. Hei. Burns. Det er jo stormoro. Da var det slutt på stormoro. Litt steinete flyt. Jeg vet ikke helt hva det er med stier med store stein, altså. Hvorfor er det så gøy? Hvorfor er det så mye gøyere enn barnålstier og sånt? Det har jo kanskje noe med hengivelsen å gjøre, da. Eller commitment. Klarer å bare bestemme meg og gå for noe. Hvis jeg hadde kunnet tråkke, så tror jeg dette hadde vært en av mine absolutt favorittstier. Sist jeg var her, så fortsatte vi bare bort langs denne grusveien tilbake til Sjusjøen. Men nå begynner den lange marsjen tilbake. Ses kanskje på toppen. Akkurat nok til å slå hull på ramma. Jeg hadde håpet at denne nedkjøringen fra Snørrvidda på vestsida skulle være litt brattere enn det den faktisk er. Selv om jeg kan ikke klage akkurat her da, men jeg ser jo ingenting. Da er det nedkjøringen fra Mosefjell. Hvis det var det det het. Sola midt imot. Jeg ser ingenting. De steinene der er store. Deilig. Ja, jeg har en tendens til å ville kjøre opp og over steinene av en eller annen grunn. Kanskje jeg må øve meg på å ikke gjøre det. Jeg mister jo mye fart hvis ikke jeg klarer å bruke baksida av de steinene. Ok, da er jeg på Sollifjell igjen. Så får vi se hvordan dette går. Ok, ja,
vel. Det var en veldig brå start. Det er for så vidt greit nok å se. Sånn, jeg fikk ikke klippa inn, men der. Jo! Det var ikke så gærent. Den her nesten er jeg mest spent på. Det har ikke vært denne veien. Det var den nota jeg skulle huske. Jeg tenkte på det på vei opp. Den ligger der som en perfekt hjulfanger. Uten å få klippet inn alt. Det er rått. Og tøft. Veldig gøy. Det var moro. Veldig teknisk avslutning fra Sollefjell. Det var jo en utrolig moro bakke. Veldig mye stein, store stein. Det er akkurat det jeg liker. Det er jo ganske fint her nede da, på Sjusjøen. Kaptein Trebein på tokt på Sjusjøen. Jeg tror ikke jeg klarer å kapre så mange skip med den farta her. Sånn, det var SMS-turen på Sjusjøen. Den ble litt amputert av at baknavet mitt røyk. Det røyk på andre av 6 stopper, så det var litt synd. Men for nedkjøringen sin del så hadde nok ikke så mye å si. Takk for at du var med på turen. Ses vi igjen en annen gang.